konfirmantiden for meg var veldig bra. Jeg møtte masse nye venner, og det var god stemning, og så lærte vi veldig mye om det her med tro og hvordan man skal tro. Det på en måte åpnet en ny verden for meg, hvordan jeg ser Bibelen da. Det beste jeg husker var da vi hadde kveldsavslutning, da vi satt rundt peisen, og så kunne hver person dele litt av sine meninger og tanker om livet.